det er en annen som skal intervjue alle dere på likt. Og det er statsministeren. Så hun kommer her klokken 3:30. Det er cirka 7 minutter til. Jeg ser etter evne til refleksjon, kunnskap og så litt bred samfunnsforståelse. Og selvfølgelig en evne til på en måte å interagere med andre mennesker, for det tror jeg er viktig fremover. For vi kommer alle til å jobbe sammen om ting, og da må du sørge for at du også kan fungere sammen med andre personer. Men det er jo kunnskapsbase, men med den lille ekstra personen som gjør at du klarer å bruke det. Ja, du var liksom sånn åpen for nesten hva som helst, og så kommer liksom statsministeren. Først og fremst lurer de vel på hva jeg skal spørre de om. Det andre de tenker på er vel kanskje hvordan de skal presentere ting på en best mulig måte. Hei! Tusen! Hei! Hei, Bettina Kollingstad. Hyggelig! Hei! Ingersen! Hei! Først og fremst skal jeg bare få lov å begynne med å si gratulere til dere åtte. Dere er jo plukket ut så langt. Men det skal jo reduseres til 4. Så, som til sammen skal utgjøre Office X. Da var det Kasper. Altså, du har jo din egen bedrift med flere ansatte. Hvordan føler du at vi politikere kan gjøre det lettere for unge gründere å både starte og drive opp sin egen bedrift? Statsminister, dere som offentligheten gjør jo en veldig god jobb i dag, blant annet gjennom Innovasjon Norge. Jeg savner dog en løsning hvor offentligheten også støtter tjenesteutvikling, ikke bare produktutvikling, som Innovasjon Norge i stor grad gjør. Nei, jeg tror at vi må skape et miljø der hvor det er greit å feile, at vi ikke har en sånn holdning i Norge som jeg føler at vi har nå, hvor man er ikke tør å prøve noe, fordi at det er dumt at man blir litt uglesett av samfunnet, fordi at man har faktisk feilet. Jeg forventet ikke å møte statsministeren i det hele tatt, så jeg ble litt sånn rød i toppen et øyeblikk der. Jeg synes det er kjempeflott at Erna og Kristin stiller opp i dag. Det er jo helt fantastisk at dere har fått det med. At de viser at de også er engasjert til å utdanne Norge, eller ungdommen, er jo kjempebra. Og jeg har så mange tanker i hodet en gang, at jeg vet ikke hvor jeg skal begynne å tenke. Det har fått så mange inntrykk, og mange overraskelser. Jeg blir nesten litt målløs, for jeg vet ikke hvor jeg skal begynne, og hvordan jeg skal beskrive dagen. Det har vært en god dag, absolutt. Men jeg klarer ikke å være mer reflektert enn det akkurat nå. Da har jeg lyst til å si tusen takk for både spørsmål og svarene til meg. Nå skal vi trekke oss tilbake, og så skal vi finne ut hvem av dere åtte som blir til de 4 som skal være med i Office X. Det var spennende. Jeg er liksom imponert. Hun er jo ekstremt flink til å liksom svare på spørsmål, og du merker liksom at hun må ha liksom orden på så mye. Det er jo ikke hver gang man får møte statsministeren, det er veldig rart. Men jeg føler alle har vært så flinke. Så det har vært et sjokk å møte så mange dyktige formidlere på en gang. Og det blir man jo litt nervøs av. Man vil jo gjerne bli en av de 4. Alt i alt, en veldig bra dag. Jeg tror sjansene mine for å bli en av de 4 i det prosjektet her er rundt 50%. Jeg vet ikke, jeg synes alle var utrolig hyggelige mennesker. Veldig forskjellige mennesker. Jeg tenker at mine egne sjanser er 50-50 egentlig. Det er mye veldig dyktige mennesker der inne. Alle sammen er veldig forskjellige. Jeg synes det var morsomt når jeg kommer her i dress liksom, og så ser jeg hvordan alle de andre er kledd, bare det. Og så snakket vi litt på starten her om hvilken bakgrunn vi hadde, hvorfor vi søkte. Alle har liksom sin ekspertområde da. Så egentlig burde jo hele gjengen vært et team. Det jeg tenker det kan ha vært fordi hun var litt nervøs. Men det er ofte... Det synes jeg er bra. Nå er jeg i Bergen og sitter veldig, veldig spent og venter på at Nordic Screens og Office X skal ringe meg og fortelle om jeg er en av de 4 som har gått videre eller ikke. Skal jeg overlese? Så jeg føler meg veldig nervøs. Ja.
ubehagelig, rett og slett. Hei og takk for sist. Vi har nå gått gjennom alle intervjuene og kandidatene. Og jeg har gleden av å tilby deg jobb som formidler for Office X. Å, herregud! Jeg gleder meg til å se hva dere får ut av dette. Og lykke til. Vi snakkes senere. Hele kroppen min skjelver. Åh, sinnssykt deilig. Sinnssykt deilig. Ja, Erna! Ja! Åh, det betydde mye, Marie. Åh, herregud. Lykke til. Takk! Og så selv uten statsminister. Jeg er nesten redd jeg vil svime, da. Åh, det var hyggelig!